mens alt var traumat etterlagt. Kall det hva du vil. Egon pleier å gå på en bommer blant annet, så nei, vi tre sterke gutter her, og sånn valget egentlig greit, men måten vi gjort på helt katastrof. Er situasjonen helt maks, Ali? Nei, det det ikke det, altså. En god venstre inn. Det ikke noe kult det, så helt maks ikke litt rullet her. Rosenborg har ikke hatt sitt siste stikk. Nei, for tannene kommer litt herfra.